forklare masse greier om hva du skal gjøre. Ok, jeg får da installe Current Driver. Det er her, det er Zero. Hvor er kamera blitt tatt, faktisk? Så det er filmer. Ja, nice. Der kom det. Nå skal vi finne ut av hvordan vi skal lage den datamaskinen. Vi er jo mye sagt forvirra. Det er egentlig kontrollmusikk bare. Så nå skal i prinsippet hele designet vårt være klart. Så nå vet vi hva vi skal lage. Nå må vi bare lage det da. Det er jo den enkle delen. fy faen. Takk. Da har vi endelig fått kortene våre, som vi designet og bestilt fra Kina. Skal de drive og lodde på alle disse fucking små kondensatorene og motstandene? Skal de sitte sånn med pinsett og holde på? Det kommer til å ta jævlig lang tid. Ja. Ja, vi tar sjansen på det. Da er det bare å trykke på på-knappen og hoppe på det beste. Der er det i gang. Ny bak kretskort. Yes. Så dette lover bra. Hva skal du prøve nå, Ulrik? Nå skal jeg se om vi får kontakt med USB. Og den skal blinke hvis noe skjer. Så bra. Okay. Nå lyser den. Og så kan jeg koble PC-en. Og så... Blinking. Så det tyder på at det funker. Nå må jeg bare sjekke hva det betyr. At den blinker. Hva skal vi nå? Kjøp du! Nå har vi debugget masse, og så har vi fått MCU-en til å blinke LED. Det blinker, som bare det. Litt mye jobb med den. Cool. Det er bra. Er du klar til presentasjonen, Nils? Så klar, så klar. Så stressende. Ja, da sier jeg velkommen til vår presentasjon. Yes. Ja. Vi da har vi satt ned data her til vårt sted. Ja, vi har vårt sted. Kan du? Det var det. DM Pro over.